Det I hvert fall sjefen deres. Og noen av dere, kanskje de fleste som sitter her, har opplevd han da, at det blir fortalt mye om ham. Det klart at fortellerne, de gikk stadig på han, kanskje de gikk spesielt på hans dårlige side, altså det der med lederegenskap og sånn. Personlig, det lille jeg har sett av de 4 seriene, så har jeg sagt det tilbake til produsenten, at det ble kanskje litt for mye unødig fokusering på hans dårlige evne til å lede. Jeg synes ikke det alltid var så dårlig. Det kunne ha kommet frem noen små ting mellom som var virkelig bra. Så du vet jo at de kom på slutten, hvor det da også kom frem at han virkelig hadde anerkjennelse, og de ser på hans ferd som noe stort. Men det var en bisetning på slutten. Så jeg som kjente da Sofie, som var en forteller der, synes jo det var unødig mye som gikk på hennes tolke. Og så prøver jeg å skjerpe meg, så ikke jeg skal øve det i fremtiden. Så var det både på hver side, og vi går ikke med på at hun gjorde det. Men altså, der ser man altså hvordan det 120 år etterpå går det utover et barnebarn av han. Ja, for det vil jeg si, jeg vil uttrykke at det går utover. Men Sofie har kommet over det, og hun og de andre som har kritisert mesteren, har tross alt blitt venner. Og venner fordi at de først da oppfattet at han fikk virkelig en medalje og anerkjennelse. Det hadde liksom ikke nådd inn til dem, det var alt det der andre som betydde mer. Men sånn det altså. Men personlig kan jeg jo også si at de guttene hadde det bra på turen. Det tror jeg det står i mange. Jeg har vært heldig å få lese en del sånne dagbøker fra de andre. Jeg tror ikke det var tradisjon for oss her langt nord, og slett sikkert kanskje for samer eller finsk eller kvensk, og det å skrive dagbøker. Så jeg vet ikke at det finnes dagbøker etter de 2. Men derimot så finnes det dagbøker etter alle de andre, og det helt utrolig å lese hvor mye fint det skrives om dem. Og sånn sett tør jeg å si at det var et kjempegodt forhold mellom han og Per og min bestefar og Pera. Og så var det det at de var venner med alle. De var venner med alle om båten, de var venner med alle som foregår. Og de skrev det står skrevet om alle. Så det at, jeg sier ikke så veldig mye om det, men jeg har tatt det bildet først, for der den dokken nede i London, det heter dokken, hvor du får bare hjelpe meg. Der båten kom ned den 7. eller 8. august i år 1898, la den båten de reiste med inn til den kaia for å fylle opp med de her hundene som bestefar og dem hadde passet i 2 måneder. Og litt sånn andre ting. Så på den måten så, ja, de gjorde seg klar, og det sto 7. eller 8. Hvorfor jeg sier det at de reiste fra Kristiania den 3. august, og så brukte de 5 dager, og jeg får det jo til at det må bli den 8. de la til her. Og der lå de faktisk frem til 22. august, så da de startet med den serien der dere så at de løftet flossatter og hilste adjø og adjø, det var den 22. august. For da, like etter at Savio hadde hilst, det var siste mann som gikk ombord, så la båten fra og ut i havet. Eller ned Themsen, heter det så. Så der den, så vi fantes våre hjelp å finne sånt bilde da akkurat den tiden. Det var vel 15 år før akkurat det bildet der. Men man kan ikke tro at de hadde restaurert det så mye. Det var i hvert fall ikke blitt en moderne bygninger 15 år etterpå. Det kan vi så sånn det da. Og så kan dere jo se hvordan det samme ser ut i dag. Det det samme dokken i dag som var laget for da. Og det klart at det der fascinerer meg veldig, og hvordan de klarte å komme dit ned de guttene til London og bare bli overlatt til seg selv med 90 hunder. Og hadde veldig godt forhold til hundene, og virkelig mestret hundene i det å si, lyde dem. For vet du hvordan de trener og valper, jeg var nødt til å si det, for det imponerte meg så mye. For at valpene skulle lære å trekke sleder, så knyttet de små ski, sånn at valpene kunne trekke små ski, lære seg at de hadde noe hengende der. Det gjorde de 2 guttene, det var deres bra.
Og det imponerte resten av besetningen. Jeg tror ikke de hadde kunnet på å gjøre noe lignende, men det var de to guttene som jobbet og koste med valgene og lærte dem. Så bare en sånn episode viser jo at de har gjort en innslag. Så det da at underveis i alle de her årene så har det jo vært liksom fjernt for det her. Første gang jeg hørte om det her med Sydpolen, at den beste hadde vært der. Jeg visste nok litt som jente, men det var helt sterkt ut at tilbake og var lærer og skulle begynne med kulturhistorie, og helst kulturhistorie som var knyttet til oss her. Og da var det første bildet jeg stiftet med kjennskap med, som jeg vet også mange av dere kjenner. Og det bildet, hvor det hentet fra? Det hentet fra det her programbladet fra 1958. Hvor det da reklamert akkurat samme bildet dere ser. Og der det da at det et program på lørdag ettermiddag klokka 17:40. Og jeg måtte jo ringe NRK om det var, jeg tenkte det kan jo ikke være TV-program, men det var et radioprogram da, så det hadde gått alt. Det var første gang jeg visste om, og det ble jo da 60 år etter den var dratt ut. Da snakket man litt om den. Og så det da neste episode som ikke hang meg inn, men som jeg da visste litt om. Det var fra Aftenposten i 1961. Da stod det store oppslag. Man har funnet en hytte som har ligget brakke og nedsnedd i 60 år. Så viser det seg at, og det den hytta dere ser her. Men så viser det seg at den har nok ikke noe nedsnedd og brakk, for at underveis nå så viser det seg at det både utenlandske andre ekspedisjoner og valbåter som har vært her nede og andre. Så den der huset har om ikke det hvert 5. eller 10. år har blitt sett av andre mennesker fra den store verden, så har man i hvert fall ant om den hytta. Men det der i Aftenposten i 1961, da ble det i hvert fall en realitet at nå skulle man gjøre noe med det, for da var det Borchgrevink, hytta etter Borchgrevink. Men det hadde jo vært ganske godt, hadde jo vært der innom Amundsen, hytta jo godt av det. Så det veldig mange ting som gjør at akkurat hans ekspedisjon til slutt da fikk den lille utmerkelsen jeg nevnte. Og det her jo den lille utklippet noe senere, man vil redde den hytta, for da begynte det for alvor med at man søkte midler fra artisk arv i verden, og fikk fra Norge om å virkelig redde den hytta og restaurere den og så videre. Så prøver å plukke og rydde bordet her, som man husker hva jeg skal si. Men der vil jeg si litt ekstra. Det klart at Borchgrevink visste mye mer om det, og de ante kanskje det at det måtte stå noe der nede som bestefar til Sofie, som står der med det norske flagget. Så i 2003, mener det var, da hadde hun og Ivar, mannen hennes, bestemte for at de skulle komme dit ned. Det ble en 2 måneders tur. Med den ene valgskuta etter den andre og så videre, men de kom dit og var 3 timer på land der og fikk da. Så der hun da, hun fikk være inne i hytta og var utenfor da. Og det den samme hytta som dere har sett nå på denne serien som ble restaurert. Og det inni der, den her pingvin la egg og ville ikke like plass for han der som hadde den røde jakka på seg. Da kommer for så vidt hatt en da som jeg skal nevne etterpå. Så i det hele tatt så det sånn at det historie som da går videre, og det jo helt fantastisk, for det der materialene til de hyttene kommer jo fra en fabrikk nede i Nordland fylke, med Strømnes som det står i den serien der. Den første så i alle fall så det mye, så der Sofie utenfor hytta som det betydde mye for, men den turen for dem to å bare komme dit om 3 timer for å se, hadde kostet dem da 2 måneder, men veldig, den angret aldri på det. Ja, og så har jo vi andre også hatt våre drømmer, vi andre barnebarn eller sånn, og det klart at jeg og Sivør her for litt siden, vi kunne jo ikke la være, vi måtte bare hive oss av våre på en tur. Så der vi ute og flagger av våre til Sydpolen. Og Sivør, ja, dere ser jo hvem som med datter, så det bør jeg ikke forklare. Men litt sånn artig finner man jo på, for det var noen som sa,
Du må se den flotte utstillingen på Frammuseet på Bygdøy. Ja, og vi lette en gang etter den med forrettet sak. Vi må hjem uten å finne noen. Ble ikke engang fortalt at den var oppe nede i kjeller og så opp i en annen etasje på en helt annen avdeling. Så vi bare dro hjem, vi hadde ikke fått det. Men jeg kunne ikke gi meg når jeg nå var nede her i mars-april. Så for jeg av gårde dit da. Og da fant jeg det. Og det er virkelig verdt å anbefale at hvis dere er på Frammuseet, så er det ikke bare å komme til for å se den skjermutstillingen med denne ekspedisjonen. Men det er så flotte utstillinger der nede. På rad med skjermutstillinger som er så fortellende og flott. Så det var en opplevelse da når jeg endelig kom dit og se. Så dere ser, jeg har også vært der på synet og si sånn i noen sekunder. Så det var noe klart. Men vær nå obs på at det er tross alt, i hvert fall på Framskipet, en flott utstilling. Men her på Polarmuseet i Tromsø jobber jo, der skjer det noe. Hvis ikke det allerede har skjedd, jeg har ikke klart å se om det åpnet det, men det skal åpne noe ganske spesielt, uten at jeg sier for mye om det. En som har litt med den ekspedisjonen. Der så dere der arket jeg nettopp lagt frem med. Det kom også nå det med overvinklinger, og det er jo her det står litt om at det husene kommer fra når jeg går der og bruker der tiden. Der står det litt om de husene, eller materialen til det huset der. Men der er det da satt sammen de her to avisartiklene her, og kjempefint, den er et helt av ny dato, med masse historier. Og hvor fikk du tak i hvilken kronikk eller hvilken avis det stod i? Nei, det glemte, unnskyld. Men i alle fall så ser dere at det kommer frem, og det kommer også frem det her at det er mange som, ikke bare den der 60 årene at de trodde at det der husene lå med nesned, og det ikke noen visste om det, for det hadde vært mange innom der. Men så var det at de tok det og tømte huset helt for restaurering, sånn som dere nå har sett på der. Og jeg synes det var så fascinerende, det der pingvin som da brydde seg om de her arbeidene. Og han i rød jakke, det er det som kom fra den i dag. Ja, fra Hattjellal. Han jobber der nede. Og han var også filmet på ringen tiden. Så det skjer i hvert fall noe. De tar vare på minner og så videre. Der så dere det bildet jeg viste i sted, som vi plukket fra Aftenposten, altså den første årvinklingen. Der var det virkelig den første årvinklingen. Og at det vil si, den 10. mann døde jo og ble gravlagt der nede. Men det er helt fantastisk at det fremdeles den ekspedisjonen som kan stå for akkurat den store dagen der. Så tok jeg med på nytt det der kartet, for jeg er så fascinert over. Dere ser lille Norge der oppe, og dere ser den prikka linja, hvordan de har reist nedover til Kappadare, som er da ytterst der. Men hvis dere ser på der hadde han bursdag, han Pershavn, og ble 19 år. Fylte 19 år, akkurat der ute selv. Og jeg tror ikke han gjør det. Det kanskje ikke, så jeg vet ikke. Men det vil si, det var vel ikke det, for det var ganske varmt på den tiden. Og dere ser da, det er jo Arne i 11. da, i 1898. Så langt var de kommet, de var reist herfra, legg merke til det, november, og de var reist herfra Sandnes i mai. Bare det viser jo litt om tiden og tidsperspektiv, men da har de jo vært 2 måneder i London og Barcelona. Et sted leste de jo det der med London, at de leste sine første gloser, og han Per hadde gått virkelig inn for å lære seg språket, både snakke, skrive og notere. Og da kunne jo ikke jeg bli meg så særlig at de lærte nok fra seg noe språk, og for hva slags språk snakket unna det. Så det kunne jo være samiske gloser som ikke vi kjenner til. Fantasien om man leser om alt. Så skjedde det jo noe trist. Dere har merket til at det er 10 som går vinter, men det er bare 9 som kom tilbake. Så er det da oldefar til David, som var en av fortellerne, så dere så mange ganger på Foredrag. Hans oldefar ble jo syk og døde, og hadde
bestemt hvordan skulle daglegges, og det viser seg jo til slutt så fant jo da David den gravplassen oppe ved en stein der. Så var jeg veldig nysgjerrig på, fordi at Sofie hadde mange ganger sagt at ja, det jeg vet som bestefar fortalte, det var at Savio og Most hadde holdt en andakt ved våra, eller ved at han døde av Nikolai. Så tenkte jeg, det var liksom bare de få ordene jeg visste om det. Så var jeg på Polarmuseet i Tromsø, og så snakket jeg med han, biblioteksjefen der, og sa hvilke tanker jeg hadde om han visste om en av dagbøkene som kanskje fortalte litt mer. Jeg var jo også nysgjerrig på å lese enda mer om bestefar når jeg visste såpass mye da. Og jammen kom han med en bok som jeg leste igjennom og bladde. Jeg hadde 4 timer på meg, og fremover. Og så kom jeg frem til der jeg visste at han Hansen hadde datoen på det. Og det var Ellefsen som hadde skrevet det. Og da står det at da Savio og Borchgrevink og Most og en til kom fra en sånn vandring ute, hvor de hadde vært og laget et depot, altså lagt ifra seg et depot langt av gårde. Kom frem, så de kista der på yttersiden av det huset, og skjønte at Nikolai Hansson var det. Og da springer bestefar til han Borchgrevink og sier om han sa vi kunne få si noe. Og det fikk de. Og det står svart på hvitt, og det skrev ganske stort avsnitt om akkurat det. Og det de gjorde, det er klart at deres måte, det var ikke norsk. Det gikk på, ja, kanskje på lestadiansk, det gikk kanskje på samisk, det står det ingenting om. Men et ritual var det, et gripende ritual står det. Så derfor valgte jeg å bruke det gresk-ortodokse kapellet der, som en påminnelse til å fortelle dere akkurat om det. Og da fikk de, altså jeg vet i hvert fall at bibliotekene der borte sa at det du leser der nå, det står nesten i alle de protokollene vi har fått tatt vare på. Men jeg har ikke fått lese mer enn akkurat den. Så jeg synes det er veldig fint at det, med de her 2 guttene som tydelig har gjort så de nesten overlevde, for det skulle det også et sted. Altså de hadde humør, de hadde løsninger på konflikter, som faktisk gikk over til å bli latter. Ikke sant? Så de må ha hatt i seg det gutteaktige som kanskje blir lokket frem av dem ubevisst, og de klarer å vise det og bruke det. Så det er helt fantastisk. Altså. Ja. Var de tilhørte den norske kirke, eller var de ortodoks? Nei, de var jo norsk. Men det er det jeg sier at hvis jeg kan kalle det forretta eller sang, der stod det jo at det var på et språk de ikke tålte. Men ikke sant, de kom jo fra det området her, det var jo nesten ikke kirke der, men det var alltid samlinger, altså religiøse samlinger som ikke jeg kan definere, men de gikk jo på det statiansk eller samisk, og kanskje finsk eller kvensk. Men noe mer vet ikke jeg om den saken. Jeg har snakket med en av Jemi siden du spør, for å få han til å hjelpe meg å løse et par sånne tanker jeg har som ikke jeg klarer å få svar på. Og han synes jo at jeg spør, så han heller ikke klarer å svare. Det er ikke så greit. Men vi får nok svar en dag, for han Ivo som har gitt han må studere fremover, så han må holde på i 10 år for å klare. Neida, det var litt skøy, men altså sånn er det bare at vi har ikke alltid svar på det vi tenker, og vi gjerne vil visst og kanskje helst. Men i alle fall har jeg lagt den kirka i Neidel, som er et eget prosjekt som går på Treviksgrensa vår her, som jeg hadde med elever, og hvor det er en gutt i Neidel som har tegnet og malt den kirka. Så jeg har gjort den være symbolet på det jeg vil fortale. Ja, jeg nevnte det med Borchgrevink, og der står jo han laget de 2. Og det er klart at det går igjen i alt jeg nå leser og får høre og vite. Også hos David og alle de her andre som får sett masse litteratur, masse på museer og bibliotek ute i den store verden, som ikke vi
kom borti, som vi da skrev på en helt annen måte. For det var jo 3 engelskplaner med i ekspedisjonen som var alt sittstoff der ute et sted. Og det som jeg klarer å finne tak i, det er jo dagbøker for de her norske som var med, de andre norske. Jeg vet ikke at det finnes dagbøker etter Most og Sørlige. Men de der 3 har nok vært venner hele tiden på naturen. Jeg tror nok at de har backet opp han Borchgrevink mye, og han har nok også tatt seg av de guttene når det har trengtes. Så det har vært godt, det er godt å vite. Så er det at den der, at man skal redde det, en av de der jeg nevnte i sted, med at Artisk Arv og andre fant ut at her må man ta vare på det. For det er jo, av alle ting ute i den store verden, så er det faktisk bare det huset Norge har som et monument, som du etter hvert da blir norsk. For den gangen, i og med at han seilte under engelsk flagg og engelsk økonomi, så var jo at Norge ikke brydde seg så mye. For det var jo da mer, det var jo ikke liksom norsk. Men nå er det blitt som, og nå er de med på å redde det, og nå tar de vare på det. Både Norge og de andre, og spesielt Artisk Arv og de her som jobber for det. Det er jo New Zealand som har ansvaret for å restaurere det der. Eller Tasmania. Og se på mål. Når jeg forteller alt jeg har på forkant, så kan han ikke hjelpe. Jeg må også si litt, og da har jeg lyst til å vise dere det her jeg fikk i dag. Jeg laget et dikt på vegne, tillot meg å lage et dikt på vegne av familien, der jeg hørte at de her guttene skulle ned og finne grava til Hansson for 2 år siden. For det var det som sa, de laget det der diktet, og har tillatt meg å gjøre det på vegne av familien. Og så i dag får jeg det her fra Foredrag museum, samiske laget der. De driver med også sånn her bokbuss, de viser meg litt på hva de jobber med, veldig fint. Og de forteller her at de bøkene som har vært mest lånt ut fra bokhuset, er de 2 som er på bordet der borte. Og den er også kjøpt av folk. Det står der. Og bare skryter litt som kan kjøpe for det. Og da er den også kjøpt av folk som ikke har noe med familien å gjøre. Og den blå boka er jo godt å si også ren familiebok, og det er veldig god boka og Unni Sandvold. Og den andre er av Borchgrevink familien selv. Og så hadde jo jeg tillatt meg å sende denne, og det jeg hadde bedt dem gjøre da for 2 år siden, det var om de kunne være så snill å legge den i veggen til bestefar, for bestefar sin vegg sto igjen i køya hans der nede. Det hadde jeg et prosjektet. Så hadde de tillatt seg å laminere det her videre og sende det ned, og håpe på at det kunne komme med. Men så får man ikke ha noe på veggen, for reglene er sånn at hun sa at hun håpet at det også kunne, kanskje det kunne legges i veggen til Stavål. Men de hadde sendt derimot et lite flagg som de nå hadde fått brukt under all restaurering. Hver gang de møter opp, så får de ha oppe det samiske flagget der. Den som har pusset der. Så jeg synes bare det vil jeg gjerne formidle til dere. For det betyr jo at de guttene og den ekspedisjonen vil jo virkelig ta vare på en spesiell måte. Og så står det, denne plakaten sendte vi med snekkerkurs, han i det røde barakken. Men også med et samisk flagg på restaureringsekspedisjon i 1915-16. Som en gest til de 2 samene og en hilsen fra kultursenteret i Afrika. Og flagget hang oppe ved døra med helt opphold 42 bønsker. Og det er jo litt artig at det var lov. Men ikke at det etterpå skal det komme på plass. Det er de lagrer på fastlandet der et sted. Det skal da henges opp etter bildene de tok når de tatt på tatt ned. Det er veldig nøye. Så det er litt artig å se hvor mange utenom oss her nå som virkelig ivaretar og gjør det. Så det er omtrent det samme som står der. Da vet dere at det ligger noe kikk der nede fra oss her i kommunen, pluss at det er der nede. Så ja, jeg vet jo akkurat at jeg fikk det med. Det der, jeg tolker det bildet slik at det nærmest da båten kom ned igjen, den kom ned der ca. februar-mars i år 1900 og la til, så de begynte å ta og losse ombord for å reise hjemover igjen. Du vet, hvis dere ut av den serien som jeg sendt, så vet dere at han reiste ikke rett derfra og mot fastlandet eller over
han reiste da rett og slett litt sørover mot havbukta og det, mot Rosshavet og det. Og det, der har han fått anerkjennelse. Altså er det noe han da har virkelig fått litt for, så er det nettopp den bragden der. Det kunne kommet litt mer fram i serien. Så jeg vil jo i hvert fall si at der står i alle fall bestefar, passet unna. Der er den hytta, som er det eneste Norge har ute i den store verden, som er synlig bevis på sånn minnesmerke. Alt annet er jo blåst bort. De har jo heist opp en båt et sted som, ikke sant, som mye kommet fram i dagen. Og så skal han Savio være der inne, en av dem inne ved båten der. Og så er han bortelig på han. Men jeg tolker det bildet som er malt etter forskjellige ting etterpå som om det er dag i mars, da den kom, februar-mars, da den kom tilbake for å losse inn for å dra hjem. Så forlot de jo da. Det jeg kan si før jeg går videre, er at den som kanskje muligens kan ha hatt litt hjemlengelse der nede, det er bestefar, for det stod i en del av de dagbøkene jeg fikk lese. Men så kom de to guttene hjem, så vi begynner her på det. Der er det bilder dere har sett før, og når de kom hjem, så bestefar... Nei, jeg tror ikke jeg har sett før. Bestefar kom hjem og kom til sin hjemplass på Ytreberg. Det som er rett når vi kommer over broa, man ser det huset, hvite huset rett frem, det er eiendommen der de forlot og de reiste. Han sa jo, flyttet ikke tilbake. Og når jeg da har sett litt mer etter, så hadde Savio sin far var død før han reiste ut. Og så viser det seg at bestefaren var død, og bestemora var død 2 uker før de kom hjem 19. november år 1900. Så han kom hjem egentlig til ikke noen nær familie av Per. For da hadde sin mor, Anna, som hadde blitt gift Abrahamsen, som bodde da ute i Sør-Varanger. Hun levde da når han kom tilbake. Jeg skal si litt om det litt senere. Men det som da skjedde var at Savio ble boende på fastsida av Sandnes hos sine gudforeldre. Der begynte han. Så bare så det er nevnt at de to guttene, de hadde jo hele tiden bodd der, da de var barn og ungdom, så var de sammen på den sida der. Men når han kom, så var det bare bestefar som kom hjem. Og jeg tar det kartet også, for da skjønner dere at det som... Nei. Ja, dere tenker også teknisk er jo ikke her. Bestefar har altså kommet og ble boende her, og han sa han ble boende på den siden. Og ellers tar jeg senere et annet kart når de hadde senere. Men sånn hadde de det første året da de kom. Ja, jeg skal ikke røpe det for det kom til minne. Det jeg vil si om de to guttene når de kom tilbake, de sprang jo rett opp til Adolfo Vest, og de fikk jo ikke engang treffe sine foreldre eller familie. For de hadde klart å redde pingviner gjennom alle de her månedene på reisa herfra. Så den skulle dere Vessel ha, og den talte dem å springe oppover der solen til Vessel. Og de kom inn i miljøet med å være medhjelpere for Vessel og Fru Vessel når de kom tilbake. Der, så jeg tar med begge de der, for på begge de bildene jeg knipser nå, så har jeg Savio og Mus-familien, spesielt Mus, for han var jo skyssmann foran Vessel, altså far til ham. Så er det han Savio. De hadde mye penger i gutten, de hadde fått god lønn etter den der. Han Savio kom tilbake, og selv om han var den yngste og var 19 år, så hadde han en kjæreste for å gå ut. Det har jeg klart å tolke i min fantasi. For han var jo så vidt kommet hjem, så var han kjæreste med Else. Og så videre. Så har dere vet jo så mye, eller kanskje ikke vet, at de to, Else var jo en rik kjøpmannsfamilie, Else Strim, og hun skulle ikke ha noe med den her som har fartet sånn der rundt omkring. Så det hun nekta å ha omgang med han. Men de to unge der, de rømte til Vadsø og gifte seg.
Det som vi har mange av dere. Det som er jo at han har kledd seg veldig flott, ser dere, og tatt bilde etterpå med en rik mann, og han hadde penger nok til å stifte for en familie, han hadde penger nok til å lage seg utkomme med å bygge opp en forretning, og også bygge leilighet til dem. Og det var like ned om kirka der tømmerstølen trengte var. Der hadde de en forretning og en egen leilighet, han og Elsa etterpå. Og så fødte jo da at de sønnen Jonda, som dere kjenner til med Salmemuseet, det er jo avkom av dem. De fikk 2 døtre til som begge døde ganske små. Det var jo tuberkulosen som herja på den tiden. Og så de gifta seg da i 2002, altså faktisk ganske nylig. Ja. Og så er det at i 2005 noe si noe kalt for galt. Så dør hun, Elsa, av tuberkulose den 8. oktober. Og så finner han på at han skal, så finner han på at han skal ro over til Vadsø og hente kiste til henne den 10. oktober, altså 2 dager etter hun var død. Jeg har lyst til å si litt om det bildet, for vi har tenkt over den mann som skyler båten ut. Hvem var han? Men vi har løst det, tror jeg, av Kjell Figenskjøl litt, ved å se og lese og noen notater som Kjell har kommet over. Så han som skyler båten ut der og ror den, det er stefar til han Per. Han som ble gift med Anna, altså Abrahamsen. Ja, og det er altså dit han Per drar den 10. og skal få noen som skal være med han over til Vadsø, sånn at han ikke behøver ro alene eller seile alene. Og han fylte båten, ikke fylte, men han fikk med seg en mor og en datter som skulle over til Vadsø og stelle med grava til mann der over, og så en til. Og jeg vet at det er noen som ikke vet da, at han kom alt til Vadsø. De havna i orkan, og det ble funnet noen båtdeler etterpå, så de har aldri funnet noen av dem igjen. Og det var 10. oktober, 2 dager etter Elsa døde også han. Og han var jo da bestefarløs på Pers sida, så han hadde bare Strim-familien i hovedfjord. Og det var der han var og ble tatt vare på og fikk være med de besteforeldrene videre. Og i og med at det hadde vært penger inn i bildet, og det er jo han som arvet de foreldrene med den bedriften og det, så fikk han jo god skolegang og kunstutdanning og så videre. Og det er han jo som da det blir et museum. Men bare sånn at jeg nå har avklaret litt, for forrige gang dere så det videre, da var ikke jeg sikker på hvem han var, han som kjører båten, men vi er nesten 100% sikre at det var stefar, han som var gift med Anna mor til Per. Og så viste det seg jo sånn, etterpå så er det ikke noe etterslekt etter Per, den familien, samme familien. Og den døde bort med hans sønn, han fikk heller ikke familie eller barn. Så dermed så er det ingen biologiske etterslekt etter Per som var i Syden, så de døde tidlig. Og så vil jeg da nevne noe her og ta gamle Kirkenes kirke, for det var like ned om den kirka at de bygde opp den bedriften, og også da så de hadde leilighet. Så er det han Svein Sørensen som alltid passet på om det var gjort noe. Så i 2003 i sted, så laget vi sånne minneplater som Svein stod bak, og fikk jo hjelp av oss andre, og så hadde Sofie som var barnebarnet vårt. Så vi laget 2 minneplater, og så var det da, hvor skulle vi da gjøre av den når det gjaldt han Per? Og jeg sa tidligfra, da tar vi også med Elsa. Og Elsa har en grav der nede, og hun noen gang har hatt en gravstøtte her. Hun skal være grav nederst i hjørnet på kirkegården her på Kirkenes. Det vet vi ikke, vi har ikke funnet ut av det selv om vi har undersøkt det. Men dermed så tok vi Elsa med på Per sin minneplate, og den står jo rett innenfor når dere går mot kirka. Så hvis dere ser til høyre som når sommeren kommer, så vil dere se en liten stein
som vi har hentet fra fjæra i Gamnes med besteforeldrenes hjem til det. Og det gjorde han som blir etterkommer av sammen der, på de besteforeldres siden. Så der har vi da laget en minneplate, sånn at vi har i hvert fall den lille minneplata om både Elsa og Per her på Kirkenes, like nedenfor kirka der. Så jeg valgte å la den kirka være symbolik på det jeg ville fortelle. Der da Elsa og Per, og det jo kanskje budbilder av det, og man ser dem ung og virker kanskje litt sånn redd, og de var jo kanskje det, de var jo dømt tross alltid. Vats og trosset sine foreldre, for i den tiden de hadde ikke gitt seg om man ville. Da skulle de jo være godkjent, og det var ikke måte på. Og jeg orker ikke bringe fram den bagatellen som gjorde at de brukte den mot ham. Det var så helt utrolig, men den kan du ikke lese om selv, for den har Sven Sørensen skrevet et sted. Men man ser i hvert fall at det noen flotte unge folk, men Elsa var kanskje allerede preget at hun har fått på huset. Og det derfor noen sa at de mente hun hadde en gravplass her nede, men jeg har ikke klart å finne det ut av det. Men det Elsa Per. Dere la merke til at Per var i sort dress og filmet oss sånn, og hvorfor kan ikke jeg si var grunnen til at han ikke ville da ha samisk på, for han var kledd alltid i sorte kofter. Han, bestefar, var alltid mer lyse kofter. Men begge de guttene, hvis man kan se sånn på det, så de ikke rent samer. De har en ganske solide finske forfedre. Men når de kom hit opp og levde seg på samisk liv, kledde seg, og så videre, så ble de registrert som samer, for de lærte språk og så videre. Bestefar i hvert fall der, og mos betyr jo svart, og han var jo jeg tør jo si at han var en mørkflott mann. Så der han da, etter han kom hjem. Men han hadde jo eller alle fikk lønn. Og det der bildet tatt, de kom 19. november i år 1900, kom de i fjorden her og gikk av lokalvåpen og sprang opp med det til bindelget til han legen, Dr. Wessel. Og så det folkeopptelling 1. desember, og der folkeopptelling av 1. desember, som da på den eiendommen og med en gang man kommer over broa, der det hvite huset nå står, Jørstad tror jeg heter dem som bor der. Og da det bestefar som står ytterst der, og i den folkeopptellingen så han nevnt der, og så står det at han nettopp ankommet fra Sør-Varanger. Og da bestemor og bestefar, som også med på det bildet, dør da faktisk 1 og knapt 2 år etterpå, så da døde ikke bestefar, altså hans foreldre. Hun som da overtok det hjemme der, og den eiendommen, det hun som kom ytterst der, det søster til bestefar. Bestefar var mer sånn treg, når det gjaldt det med jenter, hvorfor vet jeg jo ikke, men det har ikke jeg klart å finne ut noen steder. Men han kom jo hjem, han var jo da vel 20 år, men han brukte litt tid på å finne bestemor. Der landet, det var dit han kom til slutt. Og det huset står den dag i dag, bestemor sitt barndomshjem. Står der i den skarpe svingen, man ser taket av det. Det som skjedde var at bestemor var da hushjelp hos lensmannen i Jafribotn. Og han, bestefar hadde nok funnet henne på den måten at han var der ute og dro ofte med de her brødene til bestemor og med også han oldefar ut til Kirkenes for å fiske laks. Så sånn det de kom da i kontakt og ble da gift og begynte å få barn. Men de første barna født, jeg ser litt her, og så han er født på Vesternes, men Karen og mamma og Bert og Pluto, men alle født i Bertelsen huset i Jafribotn, det var nærmest som fødestue. Så de bodde der, bestemor samtidig som hun var gift og fikk de barna, så bodde de i en kårstue og var tjenestefolk hos Bertelsen.
Men så flyttet jo det masse av de her søsknene til bestemor som etter hvert ble voksne og sånn, flyttet ut, så det ble mer plass i Vesterneshuset. Så da det at de har flyttet dit da etterpå, før de dro ut til Kirkenes, som jeg skal komme tilbake til. Ja, der Bertelshuset, og det der de fikk sine første lykkelige år som familie, bestefar, altså Gustav, Johanna Madvik, H.A. Madvik-familien. Og det, dere ser jo hvor det henne i Afrika, det til. Så det at de da, etter noen år på Vesternes, og det viser seg nok at, og nå må du lytte godt litt, for det der, jeg fikk ikke sove, jeg var bare nødt til å undersøke en samtale jeg hadde med Britt i går, for jeg måtte bare være sikker, og jeg tror jeg er sikker. Det viser seg at onkel Hans, Britt sin far, fortalte oss at han husker at han flyttet til Kirkenes i 1917, for da var onkel Fredrik baby, og han husker han stod nede ved båten, og hvordan den var overlastet, og hvordan de rodde ut til Kirkenes. Kirkenes langt der ute ved Grensejakobselv, det eide faktisk Madvik-familien, det lakseplassen og den hytta allerede på 1800-tallet, og også da over på 1900-tallet. Så det var bestemor sin foreldre som eide den der ute. Jeg fikk det ikke til å stemme, for noen snakket om at de hadde bodd 9 år på Kirkenes og så videre og så videre. Men nå vet jeg, fordi at jeg leste i noen kopier jeg hadde som gjaldt barnedåp, så står det i 1916, sommer 1916, så det onkel Hansson selv som har vært baby da de flyttet til Kirkenes i 1915. Faktisk blitt sin far. For i 1916 så har de kommet tilbake hit med masse små unger som ble døpt i lag på Kirkenes. De har reist i juli måned, de reiste til Kirkenes og døpt 4 unger på en gang. Og da var adressen Kirkenes. Så sånn det at jeg vet at det nok 1915 de flyttet utover. Og det der bildet som dere nå ser, det i hvert fall fra 1924. For det da de bryter opp der ute, og det var masse, de hadde mye folk, og blant annet det bildet der tatt av en lakseoppkjøper fra Kristiansund, som var der og kjøpte opp laks. Så han har tatt, så alle guttene, det vil si Oskar Mangler, for han født i Langebort etterpå, men hun som sitter på fanget til bestemor, og tante Henry som født i Langebort der ute. Så bestemor på ditt, så da viser det seg at det 9 år de har bodd. Så har hun altså født 6 barn der ute. Med de eldste søsknene, eldste barna sine som medhjelper. Store. Helt merkelig, helt rart. Men i alle fall det der et historisk bilde. Og de hadde jo et ganske stort hus til å være datidens hus, for de hadde et 2-etasjes hus. Så de står jo med et hus som var av høy standard. Det hovedhuset ut på Kirkenes, det ble revet og flyttet inn til Langebort i sommeren 1924. Der nok det huset de har stått med der ute på Kirkenes, der bildet ble tatt. Det huset står inne i Laksebukta nå, og det jo i familiens eie igjen. Jeg ser på blikket, for da vet du litt om det. Så det står nå i Laksebukta, og det jo bra for at det minner etter den gangen. Så det ble flyttet fra Kirkenes og dit inn. Og jeg så nå at det var en reaksjon på at det var bestemor sitt folk som eide Kirkenes, og det stemmer. Altså Madvik-familien hadde utmåling på selve det som heter Kirkenes, men noen 100 meter innenfor står det Mostbukta, men det noe man ser rett fra Grensejakobselv over på det her nesset der ute. Og da viser det seg at når bestefaren flyttet utover i 1915, eller litt før, for han hadde bygd opp et hus der ute, vi så ikke bildet av akkurat det huset nå. Da viser det seg at han hadde utmåling der. Og sånn det at de har forberedt sin egen eiendom der ute i tillegg, og bodde altså der i 9 år. De bodde ikke i det huset da, men i det andre som var bygd. Så det at de da i 1924 bestemmer seg for å flytte innover. Da hadde de 11 barn. Og de hadde hatt 12, men en var død. En som heter Jon også da. Og de flytter innover til Langebort. Og der dere ser alle de røde hustakene og husene og svart tak og røde hus.
Det der bestemor og hans eiendom. I 1924 flyttet de dit. Det vil si, det huset de tok med seg fra Kirkenes, det ble ikke satt opp akkurat der, det ble satt opp der stod det i mange år. Og det husker faktisk Jenny og jeg, der på bakken. Men så var det værhardt der, så at de flyttet ned der og eiendommen. Så de husene, for eksempel, byfamilien bor jo der ute, og Kaja der ute, og Kangas, og her der, Mostan Jonny Mos bor der, ikke sant? Og mitt barndomshjem her. Ikke med, men vi ser litt av jordene på det. Så dit flyttet de og bosatte seg. Da er det landet oppsett fra en annen vinkel, og jeg nevnte det med Kaja som der ute med den øya. Så midt utpå der, nei, ikke holde for lenge på. Så midt utpå bukta der, i høsten 1934, da bodde mamma og pappa og var gifta og bodde hos byfamilien der ute. Og mamma skulle da ha med. Og da hører hun at de kommer inn, bestefar og han hadde med seg Kristian Hansen, eller far til Kristian Hansen, rett og slett. Og han hører jo at det er mye ståk og bråk, og at det plutselig blir stille. Og hun gikk jo inn, og trodde jo de bare hadde gått og lagt seg i båten, og det var da de våkna de to. Og det står jo i avisene da, men de fant bestefar ganske fort, men ikke han Hansen. Det var han Hansen som jeg nå nevner, fra Spilgit der ute. Jeg vil gjerne fortelle den historien. Vi kunne kan den bedre, men fra Spilgit der ute, så hun ble igjen da enke med mange små barn, og bestemor hadde jo også mange mindreårige barn. Og en natt så drømmer hun hvor de skal lete etter ham. Hun får kontakt, det var jo ikke telefoner i den tida, så hun tente et bål, sånn at noen kom utover for å få kontakt. Og da sier hun vel Lilja som er på den siden, bak øyen der. Dere drar dit og dit, dere finner hvor det er en stein. Og det. Så han fikk også inngrata til slutt. Så da ble det i hvert fall to mødre med, ja det var vel omtrent 12 barn i hver av de to familiene, som da mødrene var igjen og tok seg av familien. Det var i 1934. Da var jeg da født i 1935, og det er derfor jeg heter Olaug. Så det var litt av det. Og så er det jo, og her er da den Kaja, det er liksom der hun kom, var faktisk der, på bukta der. Så her er Kaja i Landabok, som da var det jeg husker best fra min barndom. Vi hadde jo ikke vei og sånn, så vi hadde bare lokalbåten der ute som fremkost. Det her er da ute, og min pappas byfamilie bodde der ute. Så er det litt av Landabok her da, og fra denne vinken ser vi da eiendommen til bestemor og bestefar der, og vår eiendom er der. Og der er Tamarsoppfjellet som har en lik krigshistorie som ikke jeg skal ta nå. Men her er oss da, rett etter krigen, vi få jenter som var i Landabok den gangen. Jonny har jo nå den eiendommen, og tante Elna og Kangas bodde her oppe, og byfamilien der nede uten Kaja. Så jeg ville ta også bestefar og deres eiendom, sett fra den andre kanten. Så er det at bestefar kjøpte, han bygde jo det huset der ute i Kirkenes, eller tok vare på sin familie, ved siden av at han jobbet, men det han kjøpte for penger han hadde fått, det var båt. Jeg fikk jo da tanken, hvorfor heter båten Løven? Altså det var jo litt sånn merkelig at man her oppe kalte en båt for Løven. Den heter det. Det viser seg vel at i familien Most har det eid vært 3 båter hvor alle er et Løven. Løven 1 og Løven 2. Men det der er i hvert fall den Løven som er etter bestefar. Som da han hadde da, eller omkom fra, den gangen ut på bukta der. Den ligger nå nede i fjæra, og det er så trasig for det. Der filmet de inn en veldig flott serie med han Jonny nede i fjæra
for 2 år siden. Men det er ikke kommet med. Men om Tom, der som er prosjektleder, for jeg sa at var det noe som burde vært mer fortalt i og med at de satset så mye på de samiske og sånn, så skulle man jo kanskje ta mer om nettopp det her som var igjen etter de 2 guttene som kom tilbake. Så sa han, du skjønner, det er arkivert, det blir nok noe en gang, men når det blir det. Men det ligger der nede i fjæra, på den eiendommen jeg nettopp har peket litt på, og den båten het Løven. Og så er det jo litt rart å vise nu et sånt her bilde med tyskere. Og da er det jo selvfølgelig den båten der ute jeg vil fokusere på. Det kan godt hende det er båten, for det her bildet jo tatt i 1942. Altså bare 6 år etter bestefar omkom ut på bukta der. Det kan være den båten hans, men det der kan også være Løven nummer 2. For at det er en Løven, det vet jeg. Fordi at det som skjedde med Landabok der, det ble jo et veldig sentralt sted for partisanere, for spioner på tvers av grensene her. Det vet jo alle dere. Og hvem sto bak for når de kom til Landabok og nærmest gjemte seg i låven, det var noe jeg sa forrige gang, låven hos bestemor, og kamuflerte ved å komme seg ned til båtene i fjæra ved å hive over seg masse nøtter og gress og sånn, så ikke Tyskland fra fjellet skulle se at her var det noen som skulle ned til båtene. Så ble de kjørt fra Landabok over til Grenelva på andre siden. Her, der ute skal den være, Grenelva. Og så gikk opp der og ut på Holmen Grå, og den der som Harald Sunde har funnet, har vel en tilknytning. Det er vel en jernveistrøm som kan kunne fortelle hva det er. Den linja og den stien og de sporene kunne fortelle, så har det nok vært virkelig med historie. Men der er da Løven som venter på å vært ute og kjørt med de tyskerne, ringt dem et eller annet sted. Så de frakta både den typen mennesker, og de frakta den typen mennesker, og de frakta familie og barn. Så jeg hadde i hvert fall lyst til å vise hvordan en båt kan gå igjen som historie. Nei. Så da var det siste bildet stemmer jeg plukket opp. Jeg husker at det skulle være det. Men det var det jeg umiddelbart ville fortelle, men jeg skal ta litt her. Jeg sa det her at de mistet sine, både foreldre og besteforeldre før. Og den blå boka viser veldig fin slektshistorie over både Most og Savio-familien. Hvordan, altså tråden i det, hvordan det var. Sånn at etter Most er det utrolig mye biologisk familie, men etter Savio er det da ingen direkte nedadgående linje, utadgående linje. Sånn at dere er det interesse for det, så må man da reke litt andre steder. Noe som jeg har lyst til å fortelle det at frimerkekubben da for 10 år siden, da det var det 110-årsjubileet for det her, da laget jo de det frimerket, så det er jo mange som underveis har vært med på å ivareta minnet om både ekspedisjon og de 2 guttene. Og her da var frimerkeklubben gjorde for 10 år siden på det der. Og de har antagelig enda noen frimerker, tror jeg, så vidt jeg vet. Så jeg har lovt at jeg skulle nevne det. Men på den måten så er det historier som kan gå videre. Jeg vet i hvert fall at det frimerket er også lagt ned der nede ved Sydpolen, og historier om det. Det er også gått nedover da, samtidig med at jeg skrev det diktet det som jeg fortalte i sted. Så jeg vil jo dere bare heller spørre. Jeg får prøve å svare så godt jeg kan. Ja. Vet du hva til det Polarinstituttet skal åpne? Ja, jeg kan godt si litt. Det med Polarinstituttet, det er noe fantastisk de lager opp der borte i Tromsø. Det som gjorde, som jeg også har skrevet et brev der, for de har plutselig skilt Most og Savio i det opplegget. Og det reagerte jeg veldig på, for jeg trodde ikke de skulle. Men hun som har fått utsmykningsoppgaven der, som du kanskje ser ut som ja, det er kanskje det du vet mer om nå enn jeg vet. Men jeg vet i hvert fall så mye at de har skilt det, for de har tatt et kvinnelig ansikt med ei som har gått over Grønland på ski. Det er kvinneansiktet.
Det er det eneste ansiktet de har på en sånn søyle som går opp mange meter opp i lufta. Så har de tatt ansiktet til han Savio på den andre søyla. Så de har en mann på en dag. Og det var, min reaksjon var der at jeg synes det ble for galt at de skilte de to guttene som hadde hengt så sammen og hørte om hvor historien hørte så sammen. Men det er det jo ingenting å gjøre med, for det er kunstneren som bestemmer det fullt ut. Men den skal, nå i mai, april-mai sa de til meg. Så det er noe som skal skje der nå i den tiden, men jeg har ikke vært inne og sett om det nå. Men jeg har i hvert fall litt kontakt med dem, og de formidler gjerne, så de kunne bare ikke, altså dem som Polarmuseum og dem som ansvar for det, den utstillingen og den historien de der vil formidle, den kunne de ikke gjøre noe med, for kunstner stod fritt. Så sånn var det. Og det er liksom ikke helt orket å si i sted, for det var jo litt sårt at når de velger, så tar de bare den ene siden de to guttene hadde. Ja, det er jo vi som har vært bilder da. Og det var jo det bildet som du visste. Ja, men de hadde valgt Savio sitt fjes. Og det er bare fjeset som kommer, det kommer ikke med noe med klær eller noe. Det er akkurat hodeformen og fjeset, både på kvinnelige og på den mannlige som han Savio. Men det er litt interessant, når jeg er oppe i Tromsø, så er Polarmuseet, der er jo to sånne Polarinstitutter og museer. Det er utrolig hva man opplever når man går inn. Ja, og i hvert fall takk at dere kom og ville høre, og nå vet dere historien nå videre. Nå ser du det gikk jo bra med dem, selv om det ikke gikk så bra med at de drukna begge to. Men de etterlot seg jo bestefar da en stor familie som i hvert fall bringer minne, men ikke bare vi. Det er helt utrolig hvor mange utenfor familien som tar kontakt. Jeg er helt forbauset over interessen for de der to, og tar kontakt. Altså det var noen som sa om det der med bauta, men det tør jeg, de er ikke så mange, så jeg tør å si at jeg venter på svar om det er lov å jobbe for å få opp en bauta. Og jeg er jo såpass frekk at jeg spurte da at hva slags regler fulgte man når man tok opp Stoltenberg? Ikke sant? Så ja, unnskyld meg. Jeg kunne ikke dy meg. Men 5 måneder har jeg ventet og ikke fått svar, men jeg jobber med saken. Jeg gir nok ikke opp. Så jeg bare beklager hvis dere får sånne der ekle ting og etter det der mormor. Men det er jo godt at man kan støye litt i det hele også, men det er liksom litt merkelig hvor tungt alt skal være. Veldig merkelig. Og dere hørte hva hun skrev her, altså hvor inn det er blitt å gjøre noe for de andre, også ikke bare for de hovedlederne som har gjort noe, men også for andre som har vært med. Så vi får håpe det virkelig skjer noe. På en sånn annen konferanse et sted så leste jeg en mail til meg fra en da som jobber på, som kjenner godt til denne historien, og som kjenner historie generelt i Norge. Jeg har bedt dem legge inn et godt ord for det her, å få bauta for de to. Samtidig så har jeg jo snakket med Sofie, som er barnebarn av sjefen deres. Sånn at jeg føler jo, hvordan tenker Sofie når vi begynner å snakke om en bauta om de to, altså 2 av de 10 som var med i Nikolai Hansson, er jo absolutt en David sin oldefar. Så sier jo Sofie, de har jo også jobbet med det, men i og med at det har vært så negativt omkring av Borchgrevink selv, så har de hatt større problemer enn kanskje vi har, eller David har. Men så har man jo da de 3 engelske var med dem, de er jo nesten ikke nevnt i serien, og så har man da resten av de norske. Og det jeg vet, det var jo at det her som var på Ringen kino for 2 uker siden nede i Oslo, da var jo ikke de andre norske invitert. Og det har ikke jeg fått svar på enda. Altså, vi var invitert, Borchgrevink var invitert, David sin var invitert, altså Nikolai Hansson sine, og de her som er fra Hattildal som jobber, restaurerer der nede, og så videre. Men hva med de andre norske som var med? Jeg vet faktisk ikke noe. Men der ser man altså, det å ta vare på historie, så er det kanskje noen som ikke er så interessant, jeg vet ikke. Er det noen som
de hører jo like mye hjemme i den ekspedisjonen som de her to gjør. Men det tanker jeg har, for derfor, jeg synes det godt å kunne snakke om dem for dere her oppe og sånn, men jeg vet ikke om jeg hadde tort å snakke på samme måten for en forsamling sørpå, som da visste at det var 10 andre var med dem. Ikke sant, hvis dere forstår. Så det er mange ganger ikke så enkelt å ivareta. Men jeg tror personlig, for det jeg nå sier til dere, det vet jeg at Sofie også reagerer på. Hun synes og hun reagerer også fordi at det blir alt for mye negativt om hennes bestefar. Det har hun sagt åpent. Og da synes hun at liksom, hvorfor får vi vite så lite om de andre? Og det har hun også sagt til Sofie, for hun vet jo hvor enorme historier det er ute i den store verden av hele den ekspedisjonen. Og da spesielt av de 3 engelske som var med. Så jo da, det er nok lik historie å ta, og hva som det til slutt, det blir nok mange flere bøker, det tror jeg. Ja, takk for at dere kom, og bare med dere kan enda få anledning å spørre. Jeg svarer så godt jeg kan. Men det var jo hyggelig å se at dere synes at dere har fått med dere litt avsluttende historier.